Hei, og velkommen til Mental trening med Lars. Temaet i dag er å gi en tilbakemelding. Tilbakemelding er noe vi gjør hele veien. Vi gjør det gjerne bevisst gjennom ord og språk, men vi gjør det også ubevisst gjennom kroppsspråk. Og det kan for eksempel være som å smile, eller å nikke, eller ignorere og virke uinteressert. Så metoden vi skal bruke i dag, den heter sandwich-metoden. Det er da å gi 3 konkrete og spesifikke positive tilbakemeldinger, og så gir du en gave, noe personen kan forbedre seg på eller gjøre annerledes neste gang, og til slutt en generell positiv oppsummering. Så hvorfor er det så viktig å gi hverandre gode tilbakemeldinger? Jo, det er fordi jeg er så lei av å høre at noe jeg gjorde var bra, eller at jeg var flink. For hva betyr dette? Gjør det at de blir bedre? Jeg tror ikke det. Det å gi en konstruktiv tilbakemelding om hva som spesifikt var bra, det gjør at du kan ta med deg dette videre og gjøre det samme om igjen. Samtidig er det også viktig å vite hva som kan gjøre at prestasjonen blir enda bedre. For jeg tror ved det å hjelpe hverandre, så bygger vi hverandre opp, vi roser de handlingene som er bra, og samtidig så er vi bevisst på at vi kan lære mer, vi kan utvikle oss. Og da tror jeg vi skaper en kultur av åpenhet og læring. Så hvordan gir du en god tilbakemelding? Jo, jeg bruker noe som heter sandwich-metoden. Den metoden består av 3 deler. Du har bunn, innmat og topp. Så i starten så gir du 3 konkrete positive tilbakemeldinger. Og så har du en som er midten, det er gaven, det som du kan gjøre bedre. Og til slutt så har du en generell og positiv oppsummering av hva som er bra. Så du starter med å si først at jeg opplever den prestasjonen du gjorde som. Det er fordi at du må fortelle at det er min opplevelse av situasjonen. Folk kan oppleve det forskjellig. Så du starter med 3 positive ting som kan gjøres bedre. Og et eksempel er når jeg holdt kurs i presentasjonsteknikk, og da var en tilbakemelding til en av deltakerne som følgende, at du var utrolig flink til å ha blikkontakt med publikum. Jeg opplevde å bli sett, og du var rolig og avslappet. Og til slutt så var du utrolig god til å smile. Det gjorde at jeg følte å bli inkludert og tatt med. Så det er 3 positive ting. Og så kommer du da til gaven. Det er en konstruktiv tilbakemelding om noe som jeg opplever at personen kan gjøre annerledes, som vil heve prestasjonen enda mer. Så gaven i dette tilfellet var at personen kan ved å bruke kroppsspråk og gjerne armene bli enda mer levende. Så det er et tips. Fokuser litt mer på armene neste gang. Så til slutt så har du da denne generelle oppsummeringen. Og jeg opplever at din presentasjon var god. Du smiler, du inkluderer folk, og det var veldig bra. Så dette er absolutt noe å bygge videre på. Så ved å gi en sånn tilbakemelding, og spesielt den gaven, så forteller du personen hva som konkret var bra. Og så tror jeg det er utrolig viktig å fortelle også hva som personen kan gjøre bedre neste gang. For i hvert fall jeg har lyst til å utvikle meg videre. Jeg har lyst til å bli enda bedre. Og da må jeg vite hva jeg skal jobbe med. Nå har du et godt verktøy for hvordan du kan gi en god tilbakemelding. Jeg tror det vil skape engasjement og utvikling i den gruppa du er en del av. Det vil gjøre at personen føler du oppmerksom, og at personen føler å bli sett av deg. Så jeg tror det å skape en god tilbakemeldingskultur vil gi rom for læring, utvikling og vekst. Så gå ut der, gi en god tilbakemelding, så kan jeg garantere deg en god respons. Du kan lese mer om meg og mental trening på larsleirflot.no. Har du noen spørsmål, så er det bare å ta kontakt. Lag deg en god dag.